välkommen tillbaka till Norway Twins. Jag är Pia. Jag är Gro. Och idag så ska vi öppna munchpacken för august. Det första jag tar ut var det största jag fant, och det var den posen här med Cheetos roasted corn flavor. Så detta är nog för dig, Gro. Den är från Indonesien och den kostar $2. Men Cheetos, är inte det lite sån där ostepopp liknande grej? Jo. Åh, oh, da gleder jeg meg til å smake på den her. Så har vi noe som heter Eugenia Original. Og det tror jeg er en biscuit, altså en kjeks med kakaokrem. Og det er bildet av noen non-stop-greier, så det kan hende at det er non-stop i. Vi får se. Det blir ikke akkurat non-stop, men noen non-stop-lignende. Denne appen er genial, folkens. Det er alltid sånn veldig spennende akkurat når den driver og jobber. Den er fra Romania og koster $1. Så har vi et eller annet som jeg ikke har peiling på hva er, for å være helt ærlig. Men det er med Thomas Toge på, da. Så det er jo positivt. Han husker jeg fra jeg var liten. Men, og så ser jeg noen druer, så det er nok druesmak. Jeg lurer, altså, soft candy står det her. Ja, det er karameller, og de er fra Japan og koster $2. Og de har druesmak. Ja, for det kjennes ut som de er sånn lange og tynne, sånn som du får tyggegummi innimellom, ikke sant? Men druesmak på godteri er sjelden feil, egentlig. Nei. Så har vi en pose med kardemomme cashewnøtter. Ja, du tuller ikke. Interessant. Hvem vet, de er fra USA og koster $3. Og nøtter er jo en god snack, så det kommer nøtter helt liker vi. Om jeg liker kardemommenøtter, det vet jeg ikke, men får vi se. Siste tingen er den her, igjen, jeg har ikke peiling på hva det heter, for det er jo umulig å tyde, men det er fra Kabaya. Og det er et sånt rør med litt sånn runde sukkertøy oppi. Jeg trodde kanskje det var fordi det er bildet av noen sånne der brusflasker på pakningen. Det er sikkert med den brussmaken, vet du, som vi har fått flere når vi fikk den i Japan-crate nå. Det er ikke det det står på flaskene, men jeg trodde, for det jeg trodde er at det kanskje er sånn at du skal ta et glass med vann da, og løse opp det godteriet opp i vannet, fordi det er bildet isbiter og greier her. La meg sjekke her. Nei, det står ikke noe om det, altså. Det står at det er soda flavored, så det står at det liksom... Ja, så det er nok antagelig det det går på da. Ja, og de er fra Japan og koster $2. Så det er det vi fikk i boksen vår den måneden her. Neste uke så kommer det en video der vi smaker på dette greiene her. Det er vel ikke noe jeg gruer meg til å smake på, faktisk. Så det skal bli spennende dette her. Jeg tror kanskje noe er bedre enn noe annet, men sånn er det jo alltid. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her, og så snakkes vi i morgen. Ha det! Ha det!